skip som mine damer her. Er dere klart for den store rocketesten? Her har det et rockometer. Så poenget at jeg skal klare å komme her til 10, så vil 10 vise om det klarer da. Men vi har fått hjelp fra en ganske erfaren rocker, nemlig Marianne I Surferosa. Og hun har en utfordring til hver og en av dere. Er du klar? Jeg ser litt nervøs ut nå, det. Ja, da bør du være, for dette her veldig alvorlig, skjønner du. Ok, nå skal vi se hva den første utfordringen for dere. Hei, hei, Black Sheeps. For å kalle dere ekte rockere, så må dere gjennom en test. En ekte rocketest. Første mann ut, det du, Agnete. For å kalle dere ekte rockere, så må dere gi meg et rockebrøl. Et rockebrøl? Ok, litt frem på gulvet her, så skal vi se. Det I hele tatt for flytta på den her pilen, så må du rope ganske bra, altså. Ok. Ok? Det så bra. Ok. Wow! En gang til! Wow! Det gikk opp på tre! Ja, det har faktisk begynt å nærme deg hver. Det var ganske bra. Jeg, litt sånn ti stille munnen fikk jeg nesten lyst til å si. Litt sånn kattelyd. Ok. Bra, rockehyl. Nå kommer den andre utfordringen. Alexander, du en glimrende bassist, men for å kalle deg en ekte rocker, så må du kunne spille luftbass på en kul måte. Overbevis meg. Kom igjen. Ok, du må overbevise. Jeg tenker gitar I gitar. Vi tar en gitarsolo på luftmåten. Nå må du klare å overbevise her. Han står på tre. Vi vil jo helst komme litt opp her. Du klar? Ja. Ok, da kan du begynne. Nå! Ok, jeg tar skipet fra deg!